De fleste av oss kanskje litt sånn som meg, at de får dårlig samvittighet når de kaster noe, nesten uansett hva det hvis noe går i søppelposen, så føles det som en ressurs som på en eller annen måte kunne vært brukt i noe annet, selv om det ikke direkte åpenbart hva for eksempel en tepose burde kunne leve videre som. Men så lever vi også i den tro da, at søppel, vårt søppel som vi kaster blir håndtert på en forbilledlig måte. Vi vet for eksempel at i Oslo så går en god del av det til søppelforbrenningsanlegg, hvor de lager fjernvarme av det, og det jo en slags nyttig form for gjenbruk. Men så det sånn når man brenner ting, at det har jo også, genererer jo også en form for utslipp. Og hva kan vi gjøre med det? En del har kanskje fått med seg at det har vært mye snakk om dette søppelforbrenningsanlegget i Oslo som ligger på Klemetsrud, hvor man nå i gang med å bygge et anlegg for fangst av CO2 fra den røyken som dannes når man brenner søppel. Og i dag så skal vi høre om hva det og hva det går ut på, men vi skal også følge søppelposens reise lite grann og se hva som faktisk skjer med den vindueskonvolutten eller hva det måtte være som du kaster i søpla hjemme. Hvor ender det opp egentlig, og hva gjør vi med det? Velkommen til Klodebry fra Miljøstiftelsen Bellona, hvor temaet i dag søppelforbrenningsanlegget på Klemetsrud i Oslo og karbonfangst og lagring og søppelhåndtering generelt. Vi skal også svare på et lytterspørsmål på slutten av episoden, som passende nok handler om kildesortering. Med oss i dag har vi Jannicke Bjerkås. Du direktør for karbonfangst og lagring på Fortum Oslo Celsio, som det heter. Nei. Hafslund Oslo Celsio. Ja, men det bytte helt Fortum før. Det stemmer. Ja. Vi fikk nye eiere nå i våres. Nemlig, det derfor jeg ikke henger helt med. Men altså Hafslund Oslo Celsio. Og hvor gammel var du da du fant ut at karbonfangst, det min greie? Ja, jeg var litt eldre enn russ, det var jeg. Mm. Det var nok en prosess som dukket opp litt tilfeldig, fordi vi begynte å snakke om som en del av strategiprosessen på det som den gang het Klemetsrud-anlegget. Hva vi kunne gjøre, hvordan så vi for oss fremtiden og utviklingen innenfor vår bransje, hva kunne vi gjøre for å redusere miljø- og klimapåvirkning fra denne prosessen. Og da var det ideen om å fange CO2-en fra røykgassen kom opp, og som etter hvert skjøt fart og ble til da, et karbonfangst- og lagringsprosjekt som en del av det norske nasjonale prosjektet for å etablere en hel verdikjede da, med karbonfangst fra industrielle kilder og transport og permanent lagring av denne CO2-en langt under havbunnen. Nemlig. Og en som jobber med det i Bellona, det Olav Øye, og du også med i dag. Velkommen. Takk. Du altså, du jobber med karbonfangst, men du også på en måte hustrubadur i Bellona-systemet og lager apropos-låter til ting du jobber med. Og på åpningen av, eller markeringen av byggestart av dette karbonfangstanlegget på Klemetsrud, så var du der og spilte en karbonfangstsang. Er du så lidenskapelig opptatt av tema at du må få det ut gjennom kunst? Ja, når du skal fange 400 000 tonn CO2, så synes jeg det fortjener en sang, kanskje flere sanger. Det er jo alt for få sanger, synes jeg, om klimaløsninger. Det mye sanger om krig og fred og problemer, men det kan gjerne komme litt mer om hvordan du skal få slutt på problemet, synes jeg. Ja. Så har vi enda en person. Det Martin Melvær. Velkommen. Tusen takk. Og du mer glad i avfallssiden av denne tematikken som vi snakker om her. Altså ikke selve karbonfangsten, men avfall. Hvorfor du så glad i det? Det veldig interessant med avfall, da, som så vanskelig å gjøre om til en ressurs, da. Men det det vi må. Så det interessant, men jeg ikke så veldig... Jeg liker karbonfangst også, det kan jeg godt si. Altså. Ok. Ja. Mm. Og du var nettopp med også i en tidligere episode her av Klodebry, og da snakket om gruver, så det flere interesser. Ja, flere. Egentlig den gjennomgående interessen vel materialer. Okay. Materialkvalitet, og det helt sentralt, både i gruver og i avfall. Så, og i urban mining da, på avfall, som du... Ja, nei. Skal ikke gå inn på det nå. Vi tar det en annen gang. Vi tar det en annen gang. Jeg heter Benjamin Strandqvist. Jeg jobber også i Bellona, og jeg sjekket litt på internett før jeg kom. Fant ut at min kropp består av cirka 15 kilo karbon. Så mitt ønske vil jo da være
når jeg dør, at krematoriet har satset på karbonfangst og lagring, og hvis ikke de har gjort det, så vil jeg til Klemetsrud. Så da, bare noter det, så skal jeg skrive det i testamentet mitt også. Men da vi i gang. Human influence has warmed the atmosphere, ocean and the land. A code red for humanity. How dare you? Climate change is here, now. Store nedbørsmengder har ført til flom. Vi må være ærlig. Global oppvarming en avgjørende årsak. FNs nye klimarapport oppvarer mot menneskeskapte klimaendringer. Her tenker jeg vi må gjøre det litt sånn at folk bare hiver seg på når de føler at det noe de kan svare på, utfylle hverandre og avbryte hverandre, også greit hvis det skulle være behov for det. Men i alle fall så tenker jeg at vi kan jo begynne litt med, vi kan jo følge søppelposens reise litt grann. For når jeg kaster for eksempel en tepose da, som jeg nevnte innledningsvis, i søppelposen, den grønne, grønne, spørsmålet. Den grønne, ja. Den grønne, ja. Det den grønne som riktig, riktig. For det også noe jeg lurer litt på av og til. Hva skjer med den når den, etter at jeg har kastet den i avfallskonteineren og ikke ser den noe mer? Hva skjer etter det? Ja, da blir den hentet da av renovasjonsbiler og sendt til sorteringsanlegg, enten på Klemetsrud eller på Haraldrud. Og der sorteres disse grønne og blå posene ut med da matavfall og plastemballasje. Det sorteres ut sånn med optisk sortering, altså fargegjenkjenning, og så sendes disse grønne og blå posene til materialgjenvinning, altså blir til nye produkter da. Altså hver for seg, så det en maskin som ser forskjell på grønn og blå, eller grønn og lilla som det nå tror jeg. Ja, nå det grønn og lilla. Ja, og så rett og slett bare skiller posene fra hverandre. Ja. Men det skjer ikke opp posene for å se om folk har sortert det riktig. Nei, ikke i det sorteringsanlegget, og Nei. Det selvfølgelig en av svakhetene med systemet, det at vi jo helt avhengig av at vi, hver enkelt av oss faktisk gjør en jobb med å sortere avfallet. Ja, hvor viktig er det at man gjør det helt riktig? Hvor mye for eksempel feilsortering kan det være før ting begynner å skjære seg? Det veldig viktig at det du hiver i de grønne og lilla posene faktisk mat og plast. Fordi hvis du hiver ja, maling eller andre tunge ting, så ødelegger jo det for det avfallet som faktisk sortert ut. Mm. Enten ved at det ikke, altså legger du tunge ting i den lilla posen, så den så tung at den kanskje ikke sorteres ut som plast. Okay. Og da mister vi jo verdifull plast. Eller hvis du hiver noe som forurenser matavfallet i den grønne posen, så ødelegger jo det i sin tur for gjenvinningen av det matavfallet som faktisk sortert ut. Ja. Så det, jeg tenker det aller viktigste jo at det du sorterer ut mat og plast. Ja. Og at det farlige avfallet, det går for seg. Ja. Ikke kaste i restavfallet, det jo litt ekstra opptatt av i Bellona. Ja, altså batterier, spraybokser, lyspærer og så videre. Ja. Ikke vanlig søppel. Ikke vanlig søppel. Nei. Riktig. Da blir det ser stygt ut. Men altså, hvor ren må sorteringen være når jeg kaster den teposen for eksempel? Må jeg rive av den lille, det lille tauet og den papirlappen og den lille bindersen som brukt for å feste den til posen? Nei, du må ikke det. Det jo en ettersortering som da skjer på dette biogassanlegget, hvor matavfallet omdannes til biogass og biogjødsel. Og der sorteres de tingene ut, men jo mer rent matavfall vi klarer å hive i de grønne posene, jo bedre. Men vi kan jo ikke bli helt, hvis man gjør det så vanskelig at det nesten ikke mulig for en vanlig person å sortere, så er det ingen som gidder å gjøre det. Nei. Og så, posen har blitt sortert, de går hvert i sitt, holdt jeg på å si. Hva det som ender opp hos dere på Klemetsrud? På Klemetsrud så håndterer vi restavfallet, det vil altså si det avfallet som ikke sortert ut, som enten mat eller plast, eller har gått andre veier helt fra starten av. Papp og papir og farlig avfall og glass og metall og sånn. Mm. Så alt det som havner i på en måte, den vanlige handleposen, det kommer til oss. Der brenner vi det under høy temperatur, og så blir da varmen fra forbrenningen, den varmer opp vann og gjenvinner da sånn sett varmen til fjernvarme, oppvarming av store bygg i Oslo, og også strømproduksjon. Kult. Så alt restavfallet fra Oslo, eller det som kommer til dere, eller hvor stort område det vi snakker om?
Ja, altså det meste av Oslos avfall går til Haraldrud, for ja. Der har Oslo kommune et eget forbrenningsanlegg. Men noe kommer til Klemetsrud, og vi tar også imot avfall fra andre kommuner som ikke har egne forbrenningsanlegg. Og vi tar også imot husholdningsavfall fra utlandet faktisk, fra Storbritannia. Åja, ok. Så britene klarer ikke å fikse det selv? Nei, de har ikke nok forbrenningskapasitet, så alternativet er da at det avfallet havner på deponier. Og det mye verre for klima og miljø. Kjempestore metanutslipp, og man ødelegger jo store landområder. Så for klima og miljø så er det mye bedre å transportere det avfallet til et sted hvor de har forbrenningsanlegg med god gjenvinning av varmen da. Så vi sender juletre til dem, og så sender de søppel tilbake med samme båten. Det er god utveksling. Ja, riktig. Det er en interessant handel i hvert fall. Ja. Og Haraldrud, forresten, de gjør jo litt sånne morsomme ting her nå. Nå er det jo ikke, jeg vet ikke du jobber der, men en ting jeg vet om Haraldrud er at det går en direkte linje med strøm fra forbrenningsanlegget på Haraldrud til den store bussgarasjen på Alnabru, hvor man altså bruker, de produserer, lokalt produserer strøm der, og lader busser, elektriske busser med den. Så det er jo kult. Det er veldig kult. Men nå er det Klemetsrud det skal handle om. For hva er det når man brenner ting og varmer opp vann til fjernvarme? Det høres jo bra ut, men det blir jo også en del røyk av brenning. Og når man brenner søppel, så er ikke det nødvendigvis kanskje det samme som deilig naturlig røyk for at man brenner bjørkeved i peisen hjemme. Det inneholder litt andre greier. Hvordan i all verden slipper vi det bare ut, eller hvordan får vi rensa det på noen måte? Nei, det stemmer det at den røyken inneholder mye dritt og mye farlige stoffer som vi ikke vil ha ut i naturen. Jeg rodde lenge rundt grøten, ja. Jeg kunne bare sagt dritt. Du kunne bare sagt dritt. Jeg kunne det. Ja. Neste gang gjør jeg det. I hvert fall så er mange, det er tungmetaller, det er dioksiner, det er NOx, det er mye vi ikke vil ha ut fra det anlegget. Så den røyken går gjennom en veldig grundig renseprosess. I flere steg. Så hvis du ser på liksom rensedelen av det svære anlegget, så er det faktisk større enn selve forbrenningsovnen. Oi. Så det er veldig, veldig grundig rensing og veldig strenge utslippskrav fra den pipa på Klemetsrud. Så det du ser der er hovedsakelig vanndampen som kommer ut. Riktig. Og enn så lenge CO2 kommer ut. Ja, ja. Det stemmer. Riktig. Jeg husker om jeg kan tilføre, men det er jo i noen land er det liksom skepsis mot avfallsforbrenning da. Og det baserer seg nok på at vi ikke har fått med seg disse rensesystemene, for det er mange som tenker at alt går ut da. Ja. Så det er også noe vi jobber for å opplyse litt rundt da, i Blona. Mm. Og sånn var det jo i gamle dager, altså jeg vet ikke, 30-40 år tilbake i tid, så gikk røyken rett ut. Og da hadde du også sånne der små, smått og godt forbrenningsanlegg, tror jeg, med litt lavere temperatur og enda mer dritt da, egentlig ut. Så, ja. Vil det si at luft, kvaliteten vår egentlig har vært på bedringens vei en stund da, på grunn av disse andre rensesystemene? Ja, definitivt fra disse anleggene i hvert fall. Mm. For der er det jo, som sagt, det er veldig strenge krav, og det er veldig grundig rensing. Både i Norge og i Europa, så er det strenge utslippskrav. Men det er ikke noe krav til rensing av CO2. Nei, nemlig. Og det kan vi jo begynne å komme litt inn på nå. Olav, Bellona har en lang historie med å jobbe med karbonfangst. Hvorfor er vi så opptatt av det? Bellona har vært jo først opptatt av det for 30 år siden, og har jobbet gradvis mer med det, både på, for å fange CO2-utslipp fra fossile kilder og fra kraftproduksjon, for eksempel kul og gass, men stadig mer de siste årene, også jobbe med industriutslipp og avfallsforbrenning. Så, og det har vært viktig for når du, selv om det er bra og bedre å forbrenne søpplet, som du ikke får, som du ikke bør eller kan resirkulere, så er det fortsatt såpass mye CO2-utslipp at det er et stort klimaproblem. Og nå er det heldigvis blitt mer oppmerksomhet rundt det, både i Norge og i Europa, og vi vet at det finnes teknologier som kan ta seg av det. Og da har vi jobbet for, og da mener vi det, at da er det, da må det tas i bruk så fort som mulig. Så finnes det forskjellige virkemidler for forskjellige sektorer, både avgifter, subsidier og forskjellige ting, men vi må gjøre at det blir enklere å fange og lagre CO2 enn det er i dag å slippe det ut. Kan vi ikke bare slutte å slippe ut CO2 da? Så slipper vi å fange den.
Ja, på kort sikt kanskje du kan kaste søpla rundt omkring, og en del av det vil bli der i form av plast, en del av det vil råtne og danne metanutslipp og CO2-utslipp, men fordelen med det her anlegget er at de fanger opp store mengder søppel og dermed karbon på ett sted, og når det forbrennes så kan du få veldig, veldig stor gevinst ved å da ta en milliardinvestering i mange tilfeller for å få bukt med utslipp, og da kan du kutte kanskje 90% av de utslippene eller enda mer. Men hadde det ikke vært bedre sånn ideelt sett at alle bare tok med for eksempel matavfallet sitt ut i skogen og så gravde det ned og lot det råtne naturlig som kompost? Nei, det hadde ikke det. Altså. Det er jo noe med dette med deponier som vi var inne på i sted. Da. Metanutslipp er jo mye kraftigere klimagass enn CO2. Så hvis vi bare det å brenne det i stedet for å la det råtne opp vil faktisk være et tiltak. Da. Men så er det jo enda bedre hvis man da både utnytter energien og fanger CO2-en. Da begynner vi å snakke. Riktig. Men så har det vel også vært en ganske tidkrevende og omstendelig prosess å få norske myndigheter med på å satse på teknologien, for det er jo ikke gratis å begynne å fange CO2 her, skjønt fra store industrielle installasjoner. Nei, og det har vært flere forsøk på å få CO2-fangst og lagring oppe og gå på forskjellige former for industri på land. Da. Det har vært fanget CO2 fra gassprosessering i Nordsjøen siden 1996. Det har fungert, men vi har manglet CO2-fangstanlegg på land, og det er jo det som nå holder på å bygges på Klemetsrud i Oslo og i Brevik i Telemark. Og der, med bakgrunnen så blir vi jo litt irritert når folk kaller dette en umoden teknologi, da. Men ja. Vi har holdt på med dette ganske lenge, egentlig. Ja, hvor hyllevare er det? Det er jo fullt mulig å bestille, så vil det i de fleste tilfellene ta et par år å få det montert, for det er svære anlegg, og det er jo ikke bare, du skal ikke bare få tak i stål, ikke bare sette sammen anlegget, men du må ofte også modifisere eller gjøre om på det området eller på det anlegget som du da skal fange CO2 fra, på den fabrikken eller eventuelt forbrenningsanlegget. Så det tar jo fort en 3-4 år fram til det er oppe og gå. Så det er ikke enkelt, men det er fullt mulig, og det har blitt gjort i flere 10 år allerede. Ja. Ja, og det er jo som, bare for å føye til det Martin sier, altså det er jo ikke en umoden teknologi, men den er lite utbredt. Det er få anlegg, så derfor så har man ikke kommet så langt i utviklingen av løsningen. Da. Derfor er det fremdeles skreddersøm for hvert anlegg, altså at man må tilpasse det til hvert enkelt anlegg. Og dette anlegget som vi bygger nå blir jo det første i verden fullskala karbonfangst- og lagringsanlegg. Så vi har jo en vei å gå når det gjelder å få opp farta og bygge mange, mange, mange sånne anlegg. Og da er det viktig at disse første anleggene kommer, så vi får læringen og kan ta utviklingen videre derfra. Riktig. Og da er det sånn som det er med early movers generelt. Det koster å være først ute når ting må tilpasses og modifiseres og ikke er helt standard vare. Det gjør det. Det koster mye penger. Vi snakker jo om mange milliarder her. Men det er ikke dermed sagt at det er så dyrt. Hvis du sammenligner det med andre klimatiltak, så er dette jeg skal ikke si rimelig, men det er i hvert fall ikke spesielt dyrt. Og det er veldig effektivt, og det tar ned store mengder CO2. Så det kommer til å bli billigere, det gjør det. Dette blir antagelig det dyreste anlegget som bygges på avfallsforbrenning. Og alternativkostnaden blir jo de ødeleggelsene som CO2-gassen som vi slipper ut i atmosfæren ellers hadde gitt oss i form av å bidra til klimaendringer. Ja, og det er jo mye av poenget for oss har vært at ikke bare hvorvidt nå er dyrt, eller ikke i og for seg, men spørsmålet er også, har du noe alternativ? Vi skal ned bortimot null klimagassutslipp. Ja, det er det. Man må ikke glemme det. Det er når man diskuterer hva man skal kutte og sånn. Vi skal kutte alt på sikt. Ja. Så på sikt så er det ikke noen diskusjon om hva vi skal gjøre. Alt skal tas. Vi skal gjøre alt, ja. Det er akkurat det. Så det, når Bellona har jobbet spesielt med å få på plass ikke bare fangstanlegg rundt omkring i Norge og Europa, men også en infrastruktur, det vil si i dette tilfellet skip og et undersjøisk CO2-lager i Nordsjøen, så det har vært viktig for oss for å vise både for industrien og politikere at det finnes ikke noe unnskyldning for å slippe ut CO2 når du faktisk har teknologi som kan gjøre det. Men jeg tror mange i industrien i Europa har tenkt at det her, siden det her ikke er en veldig utbredt teknologi, så har de tenkt at da kan vi bare fortsette som før, og fordi ingen egentlig forstår at det er mulig å gjøre noe med det. Ja, for det er jo ingen krav.
det jo ingen krav til å gjøre noe med det, og det koster jo ikke penger i dag å slippe ut denne CO2-en. Så der må vi jo, det begynner jo å komme endringer nå. Mm. Det er snakk om at avfallsforbrenning skal inn i denne kvotepliktige sektoren i Europa, og Norge har jo nå innført en CO2-avgift på avfallsforbrenning. Så vi er jo nødt til å se en utvikling hvor det koster mer penger å slippe ut CO2 i fremtiden. Mm, sånn at det blir en motivasjon for å gjøre noe med disse utslippene. Ikke bare indirekte kostnader i form av klimaendringer, men faktiske kostnader som man merker på bedriftens økonomi. Da. Ja. Ja. Hvordan, eller hvor ligger prosjektet an hos dere nå på Klemetsrud? Nå er byggestart jo ikke så lenge siden. Og hva er tidshorisonten videre fremover, og hva skjer når? Ja, det stemmer. Vi begynte å bygge nå i august. Det vil si vi begynte å sprenge byggingen. Selve byggingen starter ikke før neste sommer. Nå er det grunnarbeider som foregår. Og så skal vi være ferdige og begynne å fange CO2 fra mars 2026. Men innen da så er det mye som skal på plass, og det er mye infrastruktur og arealer, og ja, anlegget på havna skal bygges. Så vi har nok å gjøre i løpet av de årene. Ja, og da er altså, når dette er i full drift, så skal det, alle dioksiner og andre ting er allerede filtrert ut. Det som gjenstår i dag er da CO2-damp. Da skal CO2-en fanges ut 100%. 95%? 90%? Hvor bra er det? Hvor effektivt er det? Det er veldig effektivt. Selve den fangsteknologien kan ja. Fange helt opp mot 99%, men det har jo en kostnad i form av energi. Så man prøver å finne den riktige balansen her. Da. Så det vi legger oss på er at vi i prinsippet fanger 95% av CO2-en, men over året, med noen driftstopp og litt sånne uforutsettheter, så sier vi at vi skal ta ned 90% av utslippene. Fra prosessen. Er riktig. Og hvor mye CO2 er det i løpet av et år, for eksempel? Etter hvert så skal vi opp på ca. 400 000 tonn CO2, som vi da fjerner, fanger og lagrer. Men vi planlegger noen utvidelser på Klemetsrud-anlegget, og så tar det litt tid å få anlegget opp og gå for full kapasitet. Så det tar nok noen få år før vi er på 400 000 tonn i året. Riktig. 400 000 tonn, det tilsvarer sånn røffelig, i hvert fall ut fra den omregningen som jeg pleier å gjøre, omtrent 200 000 bilers årlige utslipp, altså biler med forbrenningsmotor, som er to tredjedeler av alle bilene i Oslo, i praksis er utslipp som man samler opp da. Ja, og det er jo utslipp som er vanskeligere å bli kvitt, i hvert fall å samle opp. Da må man jo over på fornybar energi da, elbiler eller, ja, det er vel stort sett elbiler som er det eneste alternativet. Løsningen der, ja. Mm. Mm. Men hvordan ser 400 000 tonn CO2 ut? Hvor mange sånne gasstanker eller tankbiler, eller hvor mye er det liksom? Ja, det er et godt spørsmål. Hvordan skal vi sette noe mål på det? Det vi gjør med CO2-gassen er jo at vi komprimerer den og gjør den om til flytende form, og da tar den mye mindre plass. Jeg tror vi reduserer volumet med rundt 5/6 da. Og så skal det fraktes på lastebiler ned til kaja, og da kommer det til å gå cirka pluss minus 45 lastebiler ned til kaja i døgnet. Så det er jo betydelige volymer her, det er det. Og så kommer det et skip hver fjerde dag som da skal tømme tankene på havna og sende det av gårde ut på til den evige lagring. For da, hva skjer, hvordan gjør man dette her, Olav, når man, altså, det skal transporteres ut til et tomt gassfelt, eller? Det ville også vært mulig, men i dette tilfellet så er det et nytt reservoir, der man borer en egen brønn, så du pumper egentlig CO2-en ned i sandsteinsformasjon, som da er eller cirka 2,6 kilometer under havbunnen. Der det da går inn i stein, og da blir værende der. Altså, først ned til havbunnen, og så 2,6 kilometer til. Riktig. Ganske langt ned. Og det, der, det kan ikke begynne å boble opp derfra, og plutselig sive ut i atmosfæren igjen? Det kunne jeg i teorien sett for deg det, men det er for de fleste sånne lager. Det du ser er jo blant annet om hva slags steinformasjon det er, om CO2-en passer inn der, men også om du har det som du kaller et slags lag som dekker over, ofte skifer for eksempel, andre har stein, som gjør at det blir vanskelig eller mulig for CO2-en å komme seg og pople opp da, gjennom det.
Og her har man vel også målinger fra disse 10 årene med erfaring I Norge på dette da, som ja. Viser at det ikke rekker ut. Det overvåker, vil overvåke, og det beveger seg I den grad CO2 beveger seg I sånne formasjoner, så beveger den heller ikke veldig fort, fort rundt I den steinen. Mm, ja, så det ikke, dette ikke bare teori, det demonstrert I praksis. Nei, det har blitt gjort I flere 10 år. Mm. Hvordan relasjonen mellom da dere på Hafslund Oslo Celsio og Bellona? Hvordan jobber vi sammen? Vi jobber veldig godt sammen, vil jeg si. Det har vi gjort hele veien. Da vi startet prosjektet I 2014-2015, så var det jo Bellona vi fikk stor drahjelp fra. Som vi ser du har denne CO2-rapporten. Og det, der ble jo vi skrevet inn som ett av tre mulige fangstprosjekter, som var naturlig å starte med I Norge. For å fange CO2 fra industri. Riktig, du har med en brosjyre her, Olav. Den ser litt falmet ut. Det en stund siden vi begynte å snakke om dette. Ja, det heter Norges, eller Bellona-melding, som vi kalte Norges fremtidige CO2-økonomi, der vi da argumenterte for at Norge begynte å se systematisk, ikke bare på CO2-fangst fra ett sted, men også bygge infrastruktur for, det vil si transport- og lagerløsning, for CO2 fra flere industrikilder I Norge. Og der har vi også skrevet lignende rapporter for muligheten for å fange CO2 i europeisk industri. Men den ikke eldre enn 2015, altså. Den var ligget mye direkte sollyset der. Tror du står I 2014 står det på den her, faktisk. Så, ser ut som herfra. Jeg hadde gjettet 1990. En rask karbondatering herfra. Fortsatt veldig leselig og fin, og innholdet står seg fortsatt, så det har tatt lang tid. Ja, alt for lang tid. Og litt for mange, både tilbakesteg og pauser og lignende. Men nå har det mye på grunn av det her såkalte Langskip-prosjektet, som Klemetsrud legger en del av, så har det kommet mye interesse I Europa. Det har også kommet finansiering fra EU til fangstprosjektet på forskjellige steder, og det flere aktører som ikke bare begynner å utvikle CO2-lager, men også har annonsert at de ønsker å utvikle rørledninger fra CO2 fra Europa. Og da til Norge eller andre steder, der det passer bra å lagre CO2 under sjøbunnen. Riktig. Og nå det kanskje nærliggende å tro at jeg har fått en lapp av dere her, men det har jeg ikke. Men jeg vil jo faktisk skryte av Bellona og si at Bellona har vært utrolig viktig, for, ikke bare for å få realisert vårt prosjekt, men hele verdikjeden I Norge, og også håper jeg, den omveltningen vi har sett I Europa da, fra CCS, som noe man ikke ville snakke om I det hele tatt, og som var ansett som en grønnvasking av fossil energi, til nå å være etablert som en helt essensiell klimateknologi, som vi må bygge ut I stor skala. Så Bellona har vært utrolig viktig for oss, og det, ja, så det sier jeg høyt. Riktig. Kan du også si høyt at både Klemetsrud-anlegget og også Oslo kommune har vært... veldig viktig for vårt arbeid, fordi vi avhengig av å ha noen industriaktører som tør å stikke frem hodet og si det faktisk mulig å kutte utslippet her. Og det ofte en del treghet I systemet. Hvis en aktør viser at ja, det mulig å kutte utslippet her, det mulig å gjøre noe med det her problemet, men det koster penger, så det en del som egentlig ikke har lyst til å ha så mye oppmerksomhet på akkurat det, men at Klemetsrud-anlegget og Oslo kommune og Celsio I det her tilfellet har brukt tid og peng og politisk kapital på det her, for det er ikke gratis. Det har vært viktig for å kunne vise også for mange aktører I Europa og resten av verden. For nå kommer det jo folk til Oslo til Klemetsrud for å høre om CCS hver eneste uke omtrent. Ja, og det krever vel også at flere står sammen for å få gjennomslag for den typen satsinger, for det jo ikke sånn at de milliardene vi bruker på dette ikke kunne vært brukt på noe annet. De som motstandere av dyre investeringer sammenlignet gjerne med sykehjemsplasser eller andre ting som vi gjerne skulle brukt mer penger på. Hva det egentlig norske myndigheter har sagt at de vil være med å finansiere I denne sammenhengen, altså totalt sett? I vårt prosjekt, tenker du på, eller hele verdikjeden? I hele verdikjeden, ja. Norske myndigheter har jo, altså norske stat har jo bidratt med mye kapital for å realisere denne langskip-verdikjeden, som den kalles. Og det innebærer mer eller mindre fullfinansiering av det som transport- og lagerdelen av prosjektet, og også stor del av finansieringen på det andre fangstprosjektet, som da sementproduksjon I Brevik. Og på vårt prosjekt. Vi fikk delvis finansiering fra staten, forutsatt at vi klarte å få på plass restfinansieringen fra andre kilder.
Så det, de bidrar, staten bidrar både med gratis transport- og lagertjenester i 10 år, pluss et driftstilskudd i løpet av disse 10 første driftsårene, og direkte kapitalstøtte for å bygge anlegget. Så dette har vært et spleiselag mellom staten og Oslo kommune og selskapet Celsio. Ja, men er staten ute og fisker etter andre kunder da, som kunne tenke seg å betale for å lagre CO2-en sin i våre CO2-lager og sånn sett få tilbake investeringen sin etter hvert? Mest, det vil du sikkert ha forskjellige meninger om, men jeg tror mest, det her er først og fremst et klimaprosjekt, det er et avfallshåndterings, CO2-avfallshåndteringsprosjekt. Når det er sagt, så har Norge unike forutsetninger for å kunne være et CO2-lager for Europa, fordi vi har, av alle land i Europa, så er det Norge som har mest undersjøisk kapasitet for CO2-lagring. Og det er jo en av flere rapporter som Bellona skrev, også for rundt 7 år siden, om hvordan hele Nordsjøen kan, i stedet for å bare drive med olje og gass, også kan ha 10.000-vis av arbeidsplasser på å drive med CO2-lagring. Kan man rett og slett sette gamle olje- og gassplattformer i revers og begynne å pumpe ting ned i stedet for å pumpe ting opp, litt sånn forenklet sagt? Det går an å gjenbruke plattformer og infrastruktur til det her. Det er helt riktig. Så vi har potensielt mye lagringsplass altså? Ja. Mer enn nok til å lagre Europas samlede industriutslipp i mange 10 år. Er det mange andre land i verden som satser på dette på samme måte som oss? Ja. Vi ser jo at det begynner å komme, spesielt i USA og Kanada, hvor man har innført sånn skattefordel på å fjerne CO2, så kommer det en del anlegg nå. I Europa går det litt treigere, men det begynner å bli en del prosjekter nå, altså. Og spesielt dette innovasjonsfondet som har kommet i gang, har jo støttet nå opp til flere fangst- og lagringsprosjekter. Så det begynner å løsne nå, og så er det viktig nå at disse første prosjektene faktisk lykkes da, og viser at dette funker. Veldig kult. Her på tampen, hvis vi spoler frem til 2026 da, anlegget er i drift og tar CO2 ut av kretsløpet fra ting vi kaster, burde vi da rett og slett bare kaste mye mer for å få ting ut av kretsløpet, i stedet for å selge ting brukt på Finn, eller gjøre andre ting? Sirkularitet er jo en ting som du snakker om, Martin, for eksempel. Er gjenbruk dødt da? Nei, det er nok på ingen måte, men det er også noe, et viktig tema å komme innom her da, fordi noen tenker jo at i fremtiden skal vi ikke brenne noe avfall, for vi skal materialinnvinne alt, alt skal bli nye materielle produkter. Riktig. Men det er faktisk ikke realistisk at vi kommer dit, selv om selvfølgelig vi må materialinnvinne og ombruke mest mulig, så vil det alltid være noe igjen som vi ikke klarer å materialinnvinne. For eksempel plast kan du bare resirkulere noen få ganger før du må brenne det da. Så da må vi ha denne type anlegg. Så det, vi trenger ikke kaste mer, men vi kommer til å trenge de anleggene, uansett da. Riktig. Men dere er i hvert fall klare for å ta imot det folk kaster da. Det er vi, men vi ønsker jo ikke å brenne avfall som burde vært sortert ut. Nei. Og material, brukt til nye materialer. Så det å faktisk gidde å kildesortere, og sortere søpla si, og å gjenbruke det som kan gjenbrukes, det er jo det beste man kan gjøre. Alt det som ikke blir søppel, det er det beste for miljøet. Olav, hvor langt ser du for deg at vi har kommet innen karbonfangst og lagring på et europeisk plan da, om 10 år? 10 år så bør vi være i stand til å lagre, om det skal være 50 millioner tonn eller 100 millioner tonn i året, det vet jeg ikke. Men verden som helhet må halvere klimagassutslippet egentlig i løpet av de neste rundt 8 årene. 7-8 årene, og da vil det kreves flere 100 millioner tonn i CO2-lagring i Europa, sannsynligvis. Så egentlig, jo mer, jo bedre, og jo fortere, jo bedre. Og derfor er det såpass viktig at vi får i gang noen prosjekt nå, men også begynner å planlegge de neste prosjektene, og gjøre lagerplass egentlig, for det er det som gjerne tar lengst tid, og finne ut hvor det er egnet CO2-lager, og bygge en infrastruktur som du trenger for å ta unna europeisk CO2. Bra. Da tenker jeg vi går inn for landing der. Jeg sa på starten at vi skulle ta opp et lite spørsmål fra en lytter helt på tampen, som handler om kildesortering, og vi har jo snakket en god del om det allerede.
Og spørsmålene går rett og slett på hvor viktig det at jeg kildesorterer rent. T-pose har jo allerede vært nevnt, men men vedkommende spør hvor går grensen for hva som rimelig. For eksempel, skal jeg ta av vinduet på vindueskonvolutten? Skal jeg rive av teipen på en pappeske som jeg har fått en pakke i posten før jeg kaster pappesken og teipen hver for seg? Hvor slapp det greit å være? Jeg fikk den, ja. Jeg tenker at man må ikke gjøre det for vanskelig, for da det nesten ingen som gidder å gjøre det. Så det må være overkommelig, og jeg tror ikke du trenger å bry deg om den teipbiten eller vinduet i vindueskonvolutten. Og det går også en grense for hvor mye varmt vann man skal bruke på å vaske søpla før man kildesorterer den. Så det må være en viss fornuft i det, tenker jeg. Og det veldig grisete, oljete og smussete, for eksempel plastavfall, så kast det i restavfallet. For hvis du skal bruke, hvis du må kjøre det i oppvaskmaskinen for å få det rent nok til å kildesortere, så poenget litt borte da. Riktig. Men når jeg bruker varmt vann i springen hjemme, da kommer jo det fra fjernvarmen hos dere. Ja, hvis så du da bor på riktig sted i Oslo. Ja, jeg gjør det altså. Så da kan det ikke være så gærent. Jeg kan vaske litt i hvert fall. Jo, men all den energien du bruker på det kunne vært brukt til noe bedre da. Mm. Så det må måles opp mot effekten av å kildesortere, eller av å gjenvinne det avfallet. Ja, riktig. Ja. Du kan jo gjerne skylle ting i kaldt vann. Hvis det funker til å få det rent nok, så kan du, hvis ikke, så kan du kaste restavfallet, tenker jeg da. Ja. Greit hvis det sitter igjen litt fiskefett eller hva det nå var på den plastemballasjen for eksempel. Litt grann jo greit, men det vet kanskje Jannicke best. Men hvis det veldig griste, så vil jeg også kaste av det i rest. Altså. Ok. Ja. Jeg tror det en god tilnærming. Hvis du kan skylle det greit i kaldt vann og få det rent nok, så kildesorterer man det. Det veldig grisete, og du må skrubbe og vaske med såpe og varmt vann, så det bedre å legge det i restavfallet. Ja, kjempebra tommelfingerregel. Mm. Dette her burde alle få printet ut på et kort og i posten i Oslo, sånn at de kan henge det på kjøleskapet sitt og huske på. Hva med kildesortering av metall, hermetikkbokser og den slags type ting? Jeg veldig glad du spurte om akkurat det, for metaller, det faktisk noe av det viktigste å kildesortere. Det gir mest klimanytte, fordi det så energikrevende å produsere metaller. Så det den ene grunnen, og den andre grunnen at når vi får metaller i ovnen, for eksempel aluminium, så smelter en del av det og legger seg på ristene inne i ovnen, og så må vi stoppe ovnen og banke det løs etter hvert. Masse ressurser og energi som brukes unødig på det. Så metaller som sorteres ut før forbrenningen, det veldig klimaeffektivt, så det viktig å kildesortere. Så det liksom alt fra lokk på syltetøyglass, makrell i tomatboks, alt sammen. Det det. Ja. Skal i glass- og metallkonteiner. Glass- og metallkonteiner. Ja. Altså Hydro for eksempel sier at de sliter med å få tak i nok aluminium å resirkulere, for de har så lyst til å resirkulere mer. Så de gir ressurser til å resirkulere mer da, til industrien. Det er positivt. Hvorfor det ikke pant på all metallemballasje, så kan du putte det i tomra-automaten sammen med ølbokser og sånn? Ja, man kunne jo sett for seg det da. Det er jo høy etterspørsel. Mye av metallet resirkuleres uansett, for det har så høy verdi, men det det som skjer på kjøkkenbenken. Kanskje det der det mye som glipper da. Ja, riktig. Jeg føler litt sånn nedverdigende med mine makrelle tomatbokser, for de så ekle, selv etter at du har skylt dem, og det lukter vondt. At jeg tenker at jeg har ikke lyst til å putte hånden min langt ned i en pose og kaste den i en glass- og metallkonteiner senere. Og jeg har heller ikke lyst til at noen skal håndtere det, men nå innser jeg allerede her svakheten i min eget resonemang at det jo ingen som tar på den makreltomatboksen annet enn meg. Dette skjer automatisk. Så jeg må skjerpe meg rett og slett da. Vi må alle skjerpe oss. Ja. Veldig bra, det skal i hvert fall jeg huske på. Da fikk du svar på spørsmålet ditt. Ingvild, takk for det. Og kjære lyttere, vi ønsker deres tilbakemeldinger. Hva synes du om det du hørte på i dag? Hva har du lyst til å høre fremover? Og har du spørsmål, send det til oss på klodebry@bellona.no. Da det blitt på tide å runde av for denne gang. Du har hørt en episode av Klodebry, en podcast fra Bellona. I hvert program så tar vi for oss et eller annet som bidrar til å redde planeten på en eller annen måte. Hvis du likte det du hørte, så bør du følge oss i sosiale medier og selvfølgelig abonnere på denne podcasten du hører på akkurat nå. I studio i dag har du hørt Jannicke Bjerkås, Olav Øye, Martin Melvær og Benjamin Strandqvist. Og denne episoden har blitt til med økonomisk bidrag fra
ja, deg kanskje. Hvis du har lyst til å sponse podcasten til Bellona, så kan du også kontakte oss på klodebry@bellona.no. Så blir du nevnt på tampen av episoden, og det har jo en liten egenverdi. Men vi godtar ikke grønnvasking, altså, så det må være legit greier. Men ta kontakt hvis du vil sponse oss. Takk for i dag.